Jag vet inte. Nej, det var så lite. Årets vis. Kanskje det forsvant? Kanskje vi på en annen planet? En av måtene de gjør det på. Ja. Helt vanlig Bermuda. Flyt inn i en tåke, og så kommer man ut på en annen plass. Ja. Vi vet noe av det. Se! Land? Nei, himmel i hvert fall. Det er himmel. Ja. Og der ser det så fint skimt av noen. Der! Åh! Jeg ser det. Men jeg ser jo det er noe av det. Ser du kaj, ja? Men vi står jo still, gjør vi ikke med på det? Det ser sånn ut. Da venter vi på den andre fergen. Eller jeg tror vi går veldig sakte fremover. Der ser vi kaja. Det er ingen annen ferge der. Der er kaja. Ja, der fikk han synlig kontakt med kaja, kanskje. Ja.